Velkommen til Arsenal Norge. Ny tre poenger. Tabelltopp før landslagspausen. Ah, det deilig. Gutta bak meg her. To av de mest sentrale mot Brentford. Deilig å se Fabio Vieira gjøre det som vi håpet at han kunne. Han en poengspiller, rett og slett. Han en spiller som skårer mål. En som også har mange assister i løpet av en sesong. Får håpe at han får spille en del og utvikle seg enda mer da, i år i Arsenal. Han leverte absolutt en veldig solid kamp mot Brentford. Hans første fra start i Premier League. Mot et hjemmelag som ønsker å være fysiske, ønsker å spille med høyt tempo og så videre. Vieira taklet den biten greit. Og skal det sies da at det var en grei kamp å spille, eller å debutere i for Vieira. Arsenal med total kontroll hele veien. Burde tatt ledelsen etter bare halvannet minutter eller noe sånt. Martinelli som snubler på 10 meter inne i 16 meter. Der skulle det vært 1-0 allerede da, etter et strålende angrep. Men uansett, 3-0, det akkurat det Arsenal trenger. Det det vi har ventet på i flere år nå. Hvorfor ikke bare være et ordentlig hakk bedre enn de dårlige lagene i Premier League? Man har slitt mot lag som Brentford i mange, mange år nå. Vi har sittet og ventet på bananskallet hver eneste gang det har vært bortekamp. Vi husker langt tilbake, helt tilbake til for eksempel at man ledet 4-0 bort mot Newcastle. Det ble 4-4, det mange år siden, men siden den gang så har ingenting gått på skinner for Arsenal. Det har vært 15 år med ustabile prestasjoner. Nå ser det endelig ut som at det et maskineri da, som begynner å sette seg. Og det utrolig gøy og vanvittig deilig å se. Nå det bare bring on Spurs 1. oktober. Det blir et helvete, helt sikkert, og det blir forferdelig å se på. Men uansett, vi bør være klare for det nå. Vi har gjort det bra mot de gode laga, spesielt hjemme de siste par årene. Brukbart hvertfall. Vi har holdt på å slå City i fjor, i hvert fall få et resultat der, helt til Xhaka ble utvist. Nei, Gabriel ble utvist, Xhaka laget straffe, så falt det sammen, men i år så er det der vi måler Arsenal, i hvert fall jeg. Det et lag nå som virkelig har los på topp 4, men jeg vil også se at vi ikke blir latterliggjort når vi møter Manchester City, møter Liverpool, spesielt, eller Tottenham borte, sånn som på slutten i fjor. Nå skal vi bite fra oss, det greit å tape, jeg driter om vi taper 2-1 på Etihad. Taper 2-0 på Anfield, bare vi har skapt noen sjanser, gitt i en ordentlig fight, så det ser ut som to lag på relativt likt nivå. Det det vi ønsker å se nå. Så vet vi da at hvis Arsenal har full sal nå, full tropp, til og med et par skader, så har man mer enn god nok til å plukke masse poeng mot middelhavsfarerne på midten av tabellen, og spesielt bunnlaget da. Så 6 seier på 7 kamper mot mange av disse lagene som jeg akkurat nevnte. Det vitner om at vi bør ha en brukbar mulighet på topp 4, men vi tar ingenting for gitt. Kampen, eller sesongen så vidt startet. Det en maraton dette her, det ikke en sprint, så vi teller opp når vi begynner å nærme oss mai, så ser vi hvor vi ligger an da. Utrolig mye skryt til Granit Xhaka etter kampen. Enig i det, Xhaka har vist seg som en, hva skal vi si, en bra indre løper i systemet til Arteta de siste månedene, også før sommeren. Ny god kamp da, denne assisten til Jesus som blir trekt fram veldig. Og så det da Vieira som skårer på et nylig langskudd i debuten sin. Da får man også selvfølgelig mye oppmerksomhet. I tillegg da Saliba som stusser inn 1-0. Viktig å få den såpass tidlig i kampen. Da roet det seg litt ned, og så var det egentlig bare ett lag på banen. Stor forskjell på Arsenal og Brentford i denne kampen. Men jeg føler at det som mange, skal ikke si ikke forstår da, det blir jo feil å bruke det uttrykket, men det som ofte skjer etter en sånn kamp som dette er at man har veldig fokus på målskorerne, på assister, og så det noen som stjeler overskriftene, for eksempel en Vaneri da, unggutten på 15 som kommer inn. Skal jeg innrømme at jeg hadde aldri hørt om den engang, og det litt rart. Jeg har kanskje blitt for gammel til å sitte og studere guttelaga og juniorlaga i detalj, så det var en overraskelse for meg. Kult at han kom inn på i hvert fall. Men det liksom Xhaka, fordi Xhaka har vært veldig omdiskutert i flere sesonger nå, ikke sant?
så blir det mye snakk om han. Saliba, som fortsetter å være strålende, Vieira, Jesus og så videre. Men, i mine øyne, denne prestasjonen her, den kan på ingen måte skje hvis ikke selve hubben i laget, altså, kall det hva du vil, sentralstasjonen, hubben, you name it, Thomas Partey leverer på det nivå han gjorde. Helt ellevilt strålende kamp av Thomas Partey. Er utrolig sentral i denne kampen, og det er så ufattelig viktig. Det setter opp de andre i bedre posisjoner. Det gjør at Brentford til slutt ikke orker å presse for Partey hver eneste gang han hadde ballen, så enten så kommer det press opp i ryggen, eller han har to rundt seg, så bare vender han de vekk, får frispark, som han gjorde den ene gangen, bare krysstaklet av to Brentford-spillere. Alt han gjorde var riktig. Han kan ta med ballen sidelengs, han kan ta med ballen forbi ledd, han kan sette opp folk i mellomrommet, han kan egentlig absolutt alt, helt strålende. Og når vi ser på statistikken her da, så underbygger egentlig den litt det jeg sier også. Ingen overraskelse for meg dette her, men det er faktisk sånn da, at den spilleren på Arsenal som har klart flest passninger i kampen, det er Thomas Partey, 85 passninger. Og det hadde faktisk vært veldig morsomt å se hvor mange av de som var vellykka. Og med vellykka så mener jeg egentlig ikke bare at man slår støtte tilbake til Saliba eller Gabriel, sånn som for eksempel El Neni veldig ofte gjør. Da mener jeg passninger med litt høyere kvalitet eller nivå. Ikke nødvendigvis at selve passningen er vanskelig, men at det har skjedd noe i det momentet, en vending, et touch inn i et rom, altså noe som er typisk Partey på sitt beste. Kan minne litt om Vieira på sitt beste den gangen også. Ikke redd for å på en måte utfordre rom, utfordre spillere, ta den fysiske og den taktiske posisjonelle fighten på midten der. Gjorde det alene helt vanvittig bra. Og da er det ikke så veldig vanskelig egentlig å være i de posisjonene lenger fremme. Hvis Partey har tatt bort to spillere i et moment på midten, enten med en passning eller vending, så er det plutselig veldig mye gode rom da, for Saka litt ut til venstre på indreløperplassen, eller for Fabio Vieira på høyre indreløperplass. Da glir det mer, og så får hvor er du da, Martinelli, her er Gabriel Martinelli. Martinelli og Saka også da mer plass å boltre seg i. Og når vi i tillegg vet at Jesus løper og stresser hele tiden, både med ball og uten ball, så blir det mye bevegelse, og det blir rett og slett for mye da, for Brentford å stå imot. Men poenget mitt her nå, som jeg håper folk forstår, det er at denne mannen her, det er Arsenals viktigste spiller. For å levere prestasjoner på dette nivået, total dominans mot lag, da må du rett og slett ha total dominans i midten av banen, nesten helt sentralt. Og det får man da når Partey leverer på det ultranivået. Det er ikke mange spillere i den posisjonen i verden som er i stand til å gjøre det noe bedre enn det her. Det her var som å se Rodri eller Fabinho, hvis ikke et lite hakk over det også faktisk. For Partey har noe, skal jeg si, han har liksom litt ekstra med ball også, føler jeg da, som kanskje de to andre, spesielt Rodri, ikke har, men Fabinho har vel heller ikke det på samme måte som Partey. Så helt ellevilt, da kan jo Spurs komme da med Høybjerg, så får vi se om to uker, fighten mellom Høybjerg og Bentancur mot Partey Boy. Det skal bli deilig hvis Partey er i den formen som han var i dag, leverer en sånn kamp, bare ikke tenk på den gang, da slår Arsenal Tottenham. Da kommer de til å dominere kampen også, jeg er helt sikker på. 85 passninger på Thomas Partey, 56 på venstre indreløper Saka. Fabio Vieira, litt annen type selvfølgelig, men i samme rolle som, ikke samme rolle, det blir feil å si, men samme posisjon som Saka. 43 passninger. Han tok jo tre corner også da. Og så var han involvert i to taklinger.
og han laget to frispark, så ganske aggressiv spillestil egentlig da på Vieira, til tross for at han liten, laget flest frispark for, eller til Brentford, hvis man ikke regner med Gabriel Jesus da, som hele tiden står og duellerer mot midtstopperne. Så interessant dette her, strålende scoring, men også en del andre ting da, liksom action-spiller. Ikke så mye med i hele tiden, spesielt i første ganske usynlig, men likevel så det en spiller som kommer ut av kampen igjen med en del statistikker som viser at han veldig direkte, veldig kreativ og veldig søkende etter at det noe skal skje da. Mens han nok litt mer sånn enn Ødegaard. Ødegaard litt mer, skal vi si, han ser ofte etter passningen framfor skuddet, for eksempel. Han liker å spille disse små trekantene hele tiden, ute på høyre kanten med med Saka og Beck som kommer på overlapp og så videre. Vieira nok litt mer direkte inn, driver inn i banen, kommer han inn på 20 meter og har lege. Ja, da fyrer han, og det så vi nå. Så spennende å ha en litt annen type enn Ødegaard da, i denne rollen her også. Så blir det jo interessant da, å se om vi i løpet av sesongen kanskje også får se et Arsenal-lag med Partey i den dype, med Vieira og Ødegaard i de to offensive. For det nemlig sånn at Arsenal, de spiller ikke 4-2-3-1. Nå jeg utrolig lei å se Sky Sports og alle disse kanalene vi har satt, og Bein Sport og alle sammen, de opererer med at Arsenal spiller 4-2-3-1. Man setter opp Partey ved siden av Xhaka i to dype roller. Det ikke sånn Arsenal spiller i det hele tatt. Det ikke det. Jeg skjønner ikke hvorfor man ikke ser det. Man må være totalt spillerblind, de som lager grafikken. For det nemlig en rein 4-3-3. Partey i den dype, to indreløpere. Så ikke de rollene til Xhaka og Ødegaard slash Vieira, de ikke helt like. Sånn det jo i internasjonal fotball. Spilletyper kan være med å definere rollen også, selvfølgelig. Så arbeidsoppgavene til Xhaka ikke helt like de til Ødegaard. Og de jo så forskjellige at det ser ikke ut som de gjør det samme heller. Men i bunn og grunn da, så det faktisk den samme rollen de to har. Og da kan man jo tenke at det kunne vært veldig interessant å sette en spiller med enda mer kreative ferdigheter, bedre med ball, bedre til å utfordre med ball, også da en Xhaka, og sett hvordan det funker. Det City har gjort i mange år nå, to offensivt gode indreløpere, og det har vært nok det til å dominere nesten alle kamper de spiller i. Så det en del å gå på der også. Xhaka ikke noe optimal i den rollen, det jeg tror vi kommer til å savne mest hvis man setter opp en elver uten Xhaka, det faktisk den fysiske presensen han har, spesielt i lufta. Jeg har aldri vært noen fan av Xhaka i det hele tatt, men en ting skal jeg gi til Granit, det at han veldig god i lufta. Han vinner mye på defensiv dødball, han vinner mange utspill fra keeper og så videre i lufta, da, og det jo også utrolig viktig. Så at Xhaka gjør en viktig jobb i en del Arsenal-kamper, det det ingen tvil om. At han den optimale løsningen i dette laget, det det heller ingen tvil om at han ikke er. Men enn så lenge da, så har Arsenal et lag, prøver å bygge et lag som skal tilbake til Champions League. Hvis det lykkes, og det kan jo se sånn ut nå, og man begynner å sikte enda høyere opp, nå skal vi begynne å ta opp fighten med Liverpool, med City. Ja, da tror jeg fremdeles ikke, det er villig til å vedde på også, at Xhaka god nok til det i den rollen der. Heller ikke i noen andre roller, men nok om det. Glimrende kamp av Xhaka, også veldig gøy å se at han har klart å få tilbake en slags connection med fansen da. Fansen sang Xhakas navn fra tribunen på kampen nå, og det jo gøy å se da etter alle de kontroversene som har vært. Men Partey, det som poenget mitt, utrolig viktig. Nå han i kanonform etter en lille skadeopphold også. Hvis vi får se Partey i denne formen her, skadefri nå, i flere måneder fremover, ja, da tror jeg dette Arsenal-laget her kommer til å feie inn i topp 4. Uten Partey, ja, da blir det plutselig et spørsmål igjen. Da håper jeg for eksempel Zinchenko kan ta denne rollen. Har ingen andre gode alternativer. Jeg tror ikke Zambi god nok der. Jeg tror ikke
Elneny, hvis han blir skadefri, han er selvfølgelig ikke god nok heller. Og Xhaka, han må for guds skyld ikke inn i den dype rollen der. Det går for sent. Men nå er det bare velstand. 6 seire på 7 kamper. Irriterer meg fortsatt over United-tapet. Det var en kamp hva som skulle vinne i. VAR og alt mulig annet sur som var med å ødelegge den kampen der. Da kunne vi stått med 7 av 7. Jeg laget en video for ikke så veldig mange uker siden nå. Kan vi stå med 8 kamper, eller 8 seire etter 8 kamper? Og det kunne vi gjort. Everton avlyst på grunn av dronning Elisabeth da. Den kampen hadde vi jo vinnet nå, i den formen nå. Vi er i nå, garantert. Så litt synd det. Skulle gjerne stått med 7 seire i hvert fall da, på de 8 første. Men det kommer nye muligheter til å gjøre det. 2 assister av Saka. Gøy at han er i poengprotokollen, da, for å kalle det det. Men det som ikke er så veldig gledelig er jo at dette her da, bortsett fra Jesus, så er det jo Saka som prøver mest. 3 avslutninger. Og han er rett og slett litt lite effektiv for tida. Mangler noe i de viktige øyeblikkene, de viktige momentene, sammenlignet med for eksempel Salah. Så er det jo utrolig høy klasseforskjell. Akkurat da, når man kommer en mot en, for eksempel, inn i boks med fart. Salah, veldig ofte får han av gårde et farlig skudd, eller skårer. Saka, han er litt rådvill der. Han trenger litt coaching, han trenger å være litt mer bestemt i de situasjonene der, hvis han skal ta nivå opp til å bli en ving i verdensklasse. Med mann i rygg og med ball dypere i banen, så er han helt på topp. Mister veldig sjelden ballen, sterk som få Bukayo, men har litt å gå på da, med, i forhold til å være effektiv og sette de halvsjansene, eller å gjøre de gode situasjonene, de positive, farlige situasjonene som man kommer i, og gjøre de til målsjanser, det sliter han litt med. Så det er mye å gå på her også. Martinelli, ineffektiv i kampen nå, gjør selvfølgelig en god jobb. Martinelli jobber og sliter, men lite involvert, ser det her også. 28 passninger bare. Det er jo 15 mindre, det er en Saka på motsatt side, og også en del mindre enn Jesus. Så det er ting å gå på her, men som lagprestasjon, endelig, det var et Arsenal som bare kvelte Brentford. De fikk ikke luft. Det var helt strålende å se på. Brentford gispa etter pusten etter bare en halvtime. Hva er det som skjer her? Vi har ingen rom å spille i. Vi får ikke til noen ting. Det er akkurat det Arsenal var på jakt etter og fikk til også. Ok, vi må ha mer stoff igjen om ikke så lenge inn mot Tottenham-kampen. Det er bare å begynne å bite nærmere. Jeg hater disse landslagspausene. Nations League nå, et par måneder før VM og så videre, midt i sesongen her nå. Det er bare helt pyton for meg. Det vet jeg mange andre synes også. Men uansett, sånn er det. Under 2 uker nå til Tottenham kom på besøk. Da er det champagne. Jeg skal ha champagneflaska klar. Blir det seier, så går korken i taket. Blir det ikke, så vet jeg ikke hva som skjer. Det er helt grusomt å tenke på, men vi får ta det senere. Nå sier vi takk for følge. Håper jeg du abonnerer på kanalen og deler linker og så videre med andre som du kjenner, som du vet er interessert i Arsenal, så kan vi håpentligvis få til et sånn fellesskap her etter hvert. Vi kan ha litt live-sendinger, og vi kan også da få litt diskusjoner og se litt fram mot kamper. Diskutere kamper etterpå så sammen. Det er jo det som hadde vært det kule her da. Ikke bare at en skal sitte her og snakke hele tiden, men at vi kan ha litt sendinger sammen, så vi kan bygge opp mot kamper og så videre. Det er det jeg har lyst til. Arsenal er en stor del av livet, og da hadde det vært gøy å dele det med dere i forkant av matcher også. For nå sier vi ses snart igjen.